Ser du at en fintoppes eiendom med utsikt? Da har vi nå et gullkorn på lager i Steinbergveien 4A på Gomalandet. Her selges det nå en nyoppusset bolig med nye terrasser på to plan, parkering og flott utsikt mot havna. Den har en fintoppeset stue med store vinduer, flott utsikt, ny peisovn og skyvedør ut til terrassen. Et pent nytt IKEA-kjøkken med god plass til spisestue, ny varmepumpe og lys og fin innredning. Moderne og lyst bad med varmekabler i gulvet, veggenk WC og dusjkabinett. Boligen har tre soverom på loftet, og et av dem har skyvedør ut til lufteveranda. Det er også en fin stue i sokkeletasjen som kan gjøres om til soverom nummer 4. Boligen har godt potensiale for uteområdet på baksida og ligger i et rolig område. Nyt livet med flott utsikt mot sentrum og havna i Kristiansund. Vil du vite mer om boligen? Ta kontakt med Annbjørn Ulseth på 454-99060 eller annbjorn@viseiendom.no.